Vi begynte dagen med kaffe og planlagte litt på hva vi skulle gjøre den dagen. Og så gikk vi opp på taket og skulle begynne å arbeide. Så skulle vi begynne å legge ut noe isolasjon. Og så er det noen sånne korte plater som vi har under de store Rockwool-pakkene. De bruker vi også, for i stedet for å kaste de, så får vi brukt de. Og der er det noen slags bindinger som er rundt disse pakkene da, som jeg skulle skjære av. Og når jeg begynner å skjære av den, så forskyver pakken seg. Så skal jeg holde igjen den pakken. Så holder jeg med hånden. Så ligger hansken igjen i bilen. Så i stedet for at jeg går ned for å hente hanskene, for det tar alt for lang tid, så jeg tar min vurdering på at dette har jeg gjort så mange ganger før, og kapper av de bindingene. Det er 3 sånne bindinger på den pakken. Så når jeg begynner å kappe av den første, den andre, og den tredje, den sitter litt dypt nede i Rockwool, så jeg får ikke helt tak på den, så jeg må bruke ganske mye kraft, men så glipper kniven på den bindingen. Og så kjørte jeg hele kniven inn i håndflaten. Når kniven gikk inn i hånden, så kjente jeg en varm følelse i hele hånden min, og en slags stråling som bare gikk rundt i hele kroppen. Og jeg tar ut kniven, og blodet begynner egentlig å bare pumpe ut. Jeg begynner å gjøre sand, for jeg vil ikke søle blod på hele meg eller på taket, men det fyller så fort opp at jeg rett og slett bare slipper hendene, og så blodet begynner å renne ut. Jeg kjenner et adrenalin som begynner å bygge seg opp. Jeg skjønner jo at det er noe som kanskje er alvorlig. Så husker jeg det at du skal jo ta hånden høyt opp, sånn at blodet ikke pumper ut. Så jeg gikk med hånden sånn, og så en vurdering på hva vi må gjøre videre. Når kollegaen min så mengden med blod som kom ut, så skjønte han at det ikke bare er en vanlig kuttskade. Så han løp ned i bilen, for vi har sånn førstehjelpsskrin i bilen. Da fikk han renset litt av såret, og fikk stoppet mesteparten av blødningen, og så fikk han bandasjert med da. Så vi fikk kommet oss inn på legevakten, og ut ifra det han ser at dette her er såpass alvorlig, så jeg må ta kontakt med Haukeland sykehus. Vi kunne ikke bare forlate byggeplassen, så han kjørte meg sånn at jeg bare tok toget til Bergen. Så er det taxi til Haukeland sykehus. For det første så skjer det at jeg kommer inn til en håndspesialist som tar noen bilder av hånden min, hvor det begynte å komme en hevelse i hånden min. Så hånden min er nesten dobbelt så stor. Så da var han ganske sikker på at det er kommet en infeksjon inn i hånden, som gjør at jeg må egentlig hasteopereres, for at ikke dette skal spre seg videre. Så ble jeg kjørt inn på operasjonsrommet, der jeg skal opereres. Og så sovner jeg og våkner opp igjen 4 timer etter en vellykket operasjon. Jeg fikk beskjed om hva som hadde røket inne der, og det var da 2 muskelvev og 2 sener inni hånden som var røket. Det var en infeksjon som hadde kommet i den ene muskelveven. Det er den muskelen som går opp, helt opp til nakken. Hadde ikke de fått tatt den operasjonen, så kunne den infeksjonen spredd seg, og kanskje jeg hadde mistet hånden eller armen, hvem vet. Men det er i hvert fall veldig viktig at operasjonen ble tatt med en gang. Alle tenker jo det at som takdekker så er det farligste vi gjør det å jobbe i høyden. Men vi tenker jo ikke på alle de farlige redskapene vi bruker hver dag, som boremaskin, skrumaskiner, kniver. Altså det er mye annet rundt oss som er både farlig, og vi må være våkne og passe på at ikke vi skader oss på noen som helst måte da. Sånn som med arbeidshansker og kuttsikre hansker. En hånd er ikke bare en hånd, så jeg ble utrolig skremt over hvor fort egentlig det gikk fra jeg kuttet meg, fordi jeg skulle bare, i stedet for at jeg bare gikk ned i bilen og hentet de hanskene. Jeg er ganske sikker på at denne hendelsen så gjorde at de aller fleste tok på seg denne hansken eller gikk ned i bilen for å hente hanskene, for de har jo sett hva som har skjedd med meg. Så jeg tror bare det var en stor alarmbjelle som håper har truffet samtlige. Så lenge det har noe med HMS som gjør at
jeg kan være sikrere. Så nå så tar det bare den tiden det tar. Det er ikke noe som heter skal bare. Så lenge jeg kan sikre meg bedre, så gjør jeg det før jeg begynner på de arbeidsoppgavene. For jeg vil ikke utsette meg for flere skader, sånn den ene jeg har vært igjennom. Den var nok, den ene.